er et prosjekt med uvanlig mange ambisjonsnivåer, eller ambisjoner. Det er passivhus, det er tid for tre i fremtidens byer. Vi skal ha klimagassregnskap, vi har det BREEAM-regnskap på dette. I tillegg så hadde vi en revidert standardbeskrivelse fra Bergen kommune, og den var ikke helt ferdig. Sånn at både kravene fra oppdragsgiver, som var leietaker på Bergen kommune, og det at vi skulle ha alle de andre miljøambisjonene, i tillegg til at det skulle være et godt sted å være for barn, det gjorde jo at totaliteten her ble veldig kompleks. Det var jo det som sa at det er umulig å både få et veldig miljøvennlig prosjekt og et OPS-prosjekt, altså et offentlig-privat samarbeid. Jeg vil kanskje snu på det og si at noen grunn til at vi lykkes med miljøprosjektet var nettopp at vi la det ut som et OPS-prosjekt, hvor det ikke nødvendigvis handlet om økonomi, men det handlet blant annet om innovasjon. Altså få med en aktør som har lyst til å lage gode løsninger, som tenker helhetlig, tenker ikke bare 2 år frem i tid, men 25 år frem i tid. For det er jo det vi har inngått nå. Vi har inngått en avtale med å bygge en skole, men som også skal driftes på en sunn måte i 25 år. Og det er veldig spennende å samarbeide med private aktører på den måten. Selvfølgelig kan man si at det handler om økonomi for OPS, men for oss har det først og fremst handlet om å tenke innovativt, sikre at skolen blir realisert fortest mulig, og oppnå store miljøfordeler. Og det ser vi jo nå. Så jeg er veldig spent på å følge driften, og lykkes vi med dette, så vil sikkert dette være en modell som vi bruker på veldig mange prosjekter fremover. Det var et krav fra kommunen at vi skulle bygge et passivhus. Og i tillegg så sa jo Fremtidens Byer noe om øvrige miljøkrav. I tillegg så hadde vi i Skanska lyst til å sertifisere bygget etter BREEAM-standarden. Det går litt hånd i hånd med de kravene som ligger i Fremtidens Byer. Jeg vil ikke si at det å bygge et passivhus er en voldsom utfordring i seg selv, men det er klart vi har krav til tetthet, vi har krav til isolasjon og så videre, og det må vi følge, vi må ha fokus på det gjennom byggefasen. Jeg synes vi har fått bra til det med allmenningen som er storstover i bygget med nærhet til idrettshallen, men også til bygget og amfiet der. Det er et fint rom da. Og ellers kunne vi ha, selv om det er et ganske kompakt bygg, så har vi klart å løse det med lyset ganske bra da. Så det virker lyst og luftigere, og det har vært viktig. Så det er jo spesielt det overlyset ut der som bidrar med. Et bygg skal ha kvaliteter, det skal liksom være designet, det skal se bra ut og være funksjonelt. Og det skal ha miljøkvaliteter, det skal ha en effekt på totale liksom CO2-budsjettet til Bergen kommune eller Norge. Men det viktigste av alt er forbrukerne, hvordan føles bygget for brukerne. Og det er akkurat det at det lukter godt, det føles bra, det er lyst og fint og lett. Og man har gjort studier på dette, hvordan føles ulike materialer da. Og der skårer naturmaterialer, spesielt tre da, helt, altså, i høyeste kategori. Jeg synes jo det å ha den ambisjonen om mest mulig tre, det er et godt utgangspunkt. Det er et mykt materiale, det er varmt. Det er så videre byggeprosessen at håndverkerne de synes mye om dette her, fordi at du kan forme det litt på stedet. Det er ikke stål og betong. Så det er rent, det er varmt, det er formbart. Og så er det dette her som lå i bånd i prosjektet. Klimagassregnskapet skulle dokumentere dette her, slik at vi fikk en stor gevinst av bruken av trær. Når det gjelder økonomien i prosjektet, så tror jeg at dette prosjektet har hatt en god gevinst av å bruke trær. Fordi at det er rimeligere å bruke tre på en del ting. Det er jo en
trebygg fra utsiden som har fått et fargerikt innslag underveis. Og de fargene de gjenspeiler avdelingene og trinnene. Sånn at hvert årstrinn har sin farge. Det gjenspeiles også i indre, der barna kan kjenne igjen sin farge i forhold til sitt trinn. Så det er jo det som har kjennetegnet skolen. Dette litt glade, blide uttrykket. Og den gule Søreide skolen, det gule er liksom den fellesfargen, og så har avdelingene sin farge. Det er nok en av de spesielle tingene, og det vant vi konkurransen på, og det har vi fullført helt ut. Så vil jeg si at beliggenheten er unik, faktisk. Det at vi har fått denne tomten, det var en lang reguleringsprosess, der Asplandia faktisk også var med og besluttet at det skulle ligge her. Eller vi innstilte på at det skulle ligge her. Og kommunen fulgte det, ikke uten sverdslag. Så å ha en så unik beliggenhet, det er noe du løfter skolens betydning i nærmiljøet, og det er ganske, ganske unikt. Det er klart at et nytt bygg vil stort sett ha miljøvennlig energi nesten uansett, men det som er spesielt her er at energibruket er veldig lavt. Og så har vi dessverre en gamle bygg som bruker oljefyr, mens dette vil jo være helt miljøvennlig, og det er veldig bra. Det er kanskje først og fremst på CO2-regnskapet at vi ser de store utslagene, og det gleder vi oss stort over. Og det er klart at for oss handler det også om å sette et eksempel, vise at det er mulig. Vise at det å bygge miljøvennlig både er mulig rent økonomisk, men også praktisk. Nå skal vi gjøre det selv flere andre steder, vi skal bygge flere sånne skoler. Men jeg håper også at private utbyggere, andre kommuner blir inspirert og ser at Søreide skole, det var mulig å få til. Det var innenfor de økonomiske rammene, og det oppnår de store miljøfordelene som vi satt oss, målene, og det må være til inspirasjon for mange.